går på tur med sin magiske hund. Hun møter på Rebecca som skal lære at hun spør jord og dobbeltkonsonant. Når vi skal lage spørsmål, bruker vi spørrejord. Hvem, hva, hvor, hvordan og hvorfor. Spørretegnene skal alltid stå sist i spørresetningene. Kan dere lære meg om spørrejord og dobbeltkonsonant? Så klart! Nå kommer underholdende ski! Det er som regel en vokal på plass før en dobbeltkonsonant. En snakkende hund! Jeg vet, det er utrolig. Det er som regel en vokal på plass etter en dobbeltkonsonant, og dobbeltkonsonanten står inne i ordet. En dobbeltkonsonant har som oftest plass etter en kortvokal. Ord som har dobbeltkonsonant inni seg, er det som regel vokal før og etter dobbeltkonsonanten. Takk for hjelpen med å lære dette her. Skal vi bli venner? Ja! Ha det! Ha det! Kjekt å møte deg. Håper vi ses snart igjen. Ja, ha det. Ha det. Tra la la la